Men jeg kan si litt om rammene rundt vårt arbeid. Bakgrunnen er et utsagn i NHOs perspektivmelding fra 2018, som sier at reduksjon av inntektene fra tradisjonell olje- og gassvirksomhet vil gi dramatiske kutt i velferdsnivået i Norge, hvis vi ikke greier å skape nye lønnsomme verdikjeder. Og da er det selvfølgelig naturlig å se på grønne industrier som en mulighet. Så liksom premissene for det vi skulle kikke på var: kan fremtidig verdiskapning basert på, altså innenfor sektoren energi og industri, bidra til å opprettholde Norge som en bærekraftig velferdsnasjon? Altså på det omtrent opp mot det nivået vi har i dag. Samtidig som vi da oppfyller internasjonale klimaavtaler og løser egne utfordringer i tråd med FNs bærekraftmål. Og den store utfordringen i det her er jo at eksportverdien per hode i olje- og gassindustrien er så høy, og at olje- og gassindustrien indirekte sysselsetter så mange andre, at når den forsvinner, eller skulle den forsvinne brått, så har vi veldig trøbbel med å hente nok eksportverdier inn, og vi må kanskje har også trøbbel med å sysselsette folk. Men vi tror etter våre analyser at liksom det her er innenfor det muliges kunst, slett ikke lett, og det krever stor innsats, men det er mulig, og det skal jeg gå litt inn på nå. Neste. Lysark. Da er det en del premisser som lå til grunn, og det er at vi skal på en måte forholde oss til 2030- og 2050-målene fra EU og FN. Vi ser at liksom klima liksom tvinger fram det. Vi tror også at en kraftig digitalisering er en av de sterke driverne for å få det her til. Det er mye usikkerhet globalt, altså. Og så når vi har sett på det her, så fant vi fort ut at det er et poeng å erkjenne veldig tidlig at hvis en skal si noe om hvordan verden ser ut i 2050, så bedriver vi egentlig en slags avansert spådomskunst. Og jeg er såpass modellutdannet selv at liksom det, jeg kjenner ikke modeller som evner å beskrive virkeligheten om 30 år. Det er i hvert fall ekstremt gode modeller som har treffsikkerhet på det. Så vi tvinges med den horisonten til å liksom gå tilbake til the basics, altså hva er det som vil bestå, og hva er det vi kan endre på, og ha fokus på det da vi kan ta tak i. Og så et av de litt sånn morsomme funnene som jeg kommer tilbake til også er at kanskje er det ikke sånn at det blir en mangel på jobb, kanskje er det sånn at det blir underskudd på arbeidskraft faktisk, hvis vi skal evne den omstillingen som vi har sett mulighetene av da. Men i og med at det er industri og energi det handler om, så er det også liksom de egentlig tradisjonelle styrkeområdene vi snakker om her. Neste lysark. Vi har respekt for smådomskunsten, likevel så har vi nødt til å sette tall på ting og vise fram kjøttvekt. Kan ta neste lysark med en gang. Og da har vi endt opp med en type analyse hvor vi liksom tar det litt sånn bottom up og sier hva er de fysiske størrelsene her, hva er mulighetene hvis det nå blir et marked for hydrogen som overtar og så videre, en del forutsetninger, hva snakker vi om av markeder da? Og så har vi endt opp med liksom noen verdikjeder som vi har puttet i over 1 milliard i åreklassen. Det er altså 600 milliarder pluss som må erstattes hvis olje og gass skal forsvinne. Litt overraskende kanskje, elektrifisering av transport. Der er vi ikke kjempestore, men globalt så er det spådd å ha et kjempemarked som selv en andel av det vil kunne være i denne størrelsenorden for oss. Og så er det en del andre næringer eller verdikjeder mellom 10 og 100 milliarder. Og så er det en del lovende som på en måte det er vanskelig å sette tall på, men som vi tror kan bli noe. Neste lysark. Det er også kanskje enda vanskeligere å si på en måte hvordan det med sysselsetting går.
Men noe av rasjonalet at hvis olje- og gassektoren på en måte går ned og kanskje forsvinner, så må vi erstatte en sektor som har et ekstremt høyt eksportverdi per hode i den, og skape mye ringvirkninger. Og det er vanskelig å se for seg at vi greier å skape nye industrier som har en så høy på en måte eksportverdi per hode. Så hvis vi da skal på en måte ha som mål å opprettholde verdiskapningen, så betyr det egentlig at vi må ha atskillig flere folk i arbeid. Og da er det spørsmålet om, ser vi et mulighetsrom som på en måte i næringer og ting vi gjør, basert på hva vi kan, er gode på, som kan love det. Neste lysark. Vi har da på en måte valgt tre mulighetsrom, som ikke, og de du nevnte først i innledningen, er egentlig innenfor avkarbonisert olje og gass. Men vi har to til som jeg bare skal komme så vidt innom, skal bruke på en måte flest, eller i hvert fall et par minutter på avkarbonisert olje og gass, som er neste lysark. Og det her blir jo veldig overordnet, den beskrivelsen, og vi kan ta diskusjonen om det etterpå. Og vi legger frem det her mye for å skape en diskusjon, for å se om det her er mulighetsrom som er reelle, og som vi bør ta tak i og bli konkrete på den måten som BKK på en måte illustrerte i det foregående foredraget. Vi tror at det blir vanskelig å selge olje og gass i Europa, med den målsetningen Europa har etter 2050, veldig vanskelig. Så vi tror at vi er nødt til å tilby et utslippsfritt produkt på det tidspunktet. Og det betyr at vi kan ikke se muligheten for å selge gass, olje og gass, uten samtidig å snakke om CCS, og det å avkarbonisere gassen til hydrogen, som tre sider av samme sak. Så det her er et kløster som på en måte hører sammen, og det er veldig naturlig å henge det sammen med flytende havvind også, for det vil være en del av på en måte energiressursen som ligger veldig nært olje og gass. Og så har alle de på en måte fire områdene her, de har veldig mye til felles når det gjelder teknologi, kunnskap og ferdigheter. Sånn at det er naturlig å tenke seg det her som ett mulighetsrom, ett kløster. Og så tror jeg det sterkeste argumentet for å tenke blått hydrogen i stedet for grønt hydrogen inn mot Europa, som er veldig på vei mot grønt hydrogen, er at tar vi med blått hydrogen, så kan vi få transisjonen til å skje til faktisk et el- og hydrogensamfunn, til å skje veldig mye fortere. Og så gir det selvfølgelig oss et lengre liv for de ressursene vi har i Nordsjøen. Bare kjapt innom de to siste. Norge bygde før olje og gass sin velferd på å være god på å koble kraftig utbygging av fornybar energi, vannkraft, sammen med energiintensiv industri. Og det er altså den prosessindustrien er fortsatt mye av det som på en måte bærer verdiskapningen i Norge. Så vi tror at en på en måte effektivisering og det å tenke som vi gjorde mellom skal vi si, 1900 og 1970, at vi tenker industriutvikling og fornybar kraftutvikling i samme åndedrett nærmest, er en bra ting å ta opp igjen. Siste er kanskje den som er tøffest, fordi den adresserer et globalt konkurransearena. Men vi tror at digitalisering er helt nødvendig, altså både når det gjelder å produsere nye gode varer, men også at det blir ikke levert varer i fremtiden uten digitale tjenester sydd rundt det. Det blir et krav altså for å være på markedet i hele tatt. Antagelig levere varer og tjenester knyttet til de mulighetsrommene som vi hadde som 1 og 2. Men
men det også andre muligheter. Og noe av det som norske fordeler her at vi høyt digitalisert allerede, vi høyt elektrifisert, vi har stor tillit til aktørene, for her må industri, forskning og, ja, nå jeg på tredje der, ja, takk, og myndigheter på en måte egentlig sette de ambisjonene her sammen og legge til rette for at vi kan ta de mulighetsrommene her. Tusen takk.